Hej allihopa och hjärtligen välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Var det bra svensk? Takk. Ja, da kommer vlogg fra Sverige. Bare slapp av, ok? I dag så skal jeg ha enda en unboxing-video. Ja, det er helt sant. Nei, dette er ikke en unboxing-kanal. Siden forrige unboxing-videoen jeg hadde på kanalen gikk så bra, så hvorfor ikke? Jeg skal da begynne på medie og kommunikasjon denne høsten her, og da trengte jeg en PC som jeg kan bruke. Så jeg har da bestilt meg en Mac, og den skal vi unboxe nå. Hva var det? Du liker ikke sengeteppet mitt? Så synd for deg. Dette her er kvalitet. Dette skal bli en kort video, for jeg gidder faen ikke å drive på lenge. Ok, den er allerede åpnet, så... And here it is. Kvittering. Dette er da min MacBook Pro. Denne her kjøpte jeg da på Elkjøp. Dette er en 2015-modell, tror jeg. Så egentlig så har ikke den på Apple eller i noen butikker egentlig. Unntatt Elkjøp av en eller annen grunn. Og han er veldig bra til at han skal brukes til. Og han var da litt billigere enn det andre, siden det er en utgått modell. Og så var det litt sånn stress, for dette her er filmet tirsdagen før skolestart. Og jeg bestilte denne i år. Så det var litt sånn stress om man kom til å komme i tide. Men det var slik klikk og hent-greier, sant? I butikk. Og den nærmeste var da i Førde, og det er 2 timer herifra. Men heldigvis så kjente vi noen som skulle til Førde, som hentet denne her greia. Så tusen takk for det. La oss åpne denne dritten. En slik plastikk som er umulig å åpne. Masse plast, ja. Så tenker man at det er bak her. Og der har man den. Dette var en 15 tommer, så det er vel det største jeg har, jeg vet ikke egentlig. Kanskje man bare gjør slik her da. Visst faen kunne det. Her er da en tom MacBook Pro-boks. Hvis noen er interessert i å kjøpe. Vi begynner med, her er en lader. Her er dette, hæ? Ok, dette er høyre til laderen, så det er mer lader. Her er sånne instruksjoner, da leser vi som vanlig ikke. Og så her er det teipet fast et eller annet fucka shit. Nå, det alle har ventet på. En MacBook Pro. Ok, la oss... det er mer plastikk her, skjønner du. Forsiktig nå. Den har kostet meg 18.990 kroner. Det er mye penger, men det er jo jævlig mye dyr. Det finnes også veldig mange dyrere typer, så det er egentlig ganske billig i forhold til at den er så bra. Ok, den ser ganske stor ut, vil jeg si. Det er liksom, tastaturet er veldig lite selv om selve PC-en er så stor, så det så nesten litt fucka ut, men det får bare være. Jeg tar litt av denne. Dita liker meg. So this is my new laptop I'm going to use for school. Thank you, leave a like and subscribe. Ok, er det noen strøm på denne? Kan vi skru på den om en gang? Ok. Spiller for av lyd. Ok. Så skal vi lese litt på specs her da. Til deg som er interessert i det. Jeg husker ikke helt hva det var, men det er i hvert fall en i20-prosessor, 4 kjernes, tror jeg. 2,3 GHz var det. Jeg er ikke helt sikker, vent litt. Jeg skal ikke stå her en plass da. Det er det eneste jeg trenger å vite her. Fuck det andre informasjonen. Ja, her forklarer jeg hva jeg synes jeg skal klikke på en Mac. Ja, ok, takk skal du ha. Oi, faen, vent litt.
Trykk på returtasten hvis du vil bruke norsk som hovedspråk. Ok, jeg finner ikke Speksi. Ellie, det er i beskrivelsen hvis du er interessert i det. Så skal vi ha den beste internett her. Takk skal du ha. Så må jeg sjekke for wifi-passordet. Are you enjoying this video so far? Og der var vi inne på Mac-en min. Nå skal jeg da bruke i skolesammenheng, men jeg kommer til å bruke den veldig mye hjemme. Informasjon om Mac-en kommer her, nå, tror jeg. Og da kommer jeg også sikkert å skrive det i beskrivelsen hvis jeg gidder. Jeg gleder meg til videregående, gjør du. Ok, takk for at du så på denne videoen. Abonner hvis du ikke har gjort det ennå. Lik gjerne denne videoen og kommenter hva du syns. Ara!